Ok, jeg er tilbake. Ok, da er jeg tilbake. Og hva har skjedd i mellomtiden? Ingenting. Nei, overlevde selvmordsoppdraget sitt, og vi prøver å fiske han opp. Jeg klarte å blokke for Guardian-tempelet, og jeg lever ennå. Så jeg did not die. So proud. You are a failure. Men hvis dere fort da, Nikolaj. Hæ? Hvis dere fort da, tempelet er for deg. Hei, jeg har ikke. Ok, vi ser det så vidt. Daniel, kunne du flytte deg litt, sånn, og... Få flere blokk. Og... Flytt meg litt, jeg er langt unna det. Sånn, nå er det borte. Sånn. Jeg har vært unna deg lenge, hei. Husker du hvor i stedet av Kristelov og Pasok skrev at de hadde lyst til å drepe folk, nå har de begynt å drepe Pasok og deg? Wow. Stakkar. Og hvis de finner oss, så er vi så fucked. De har tenkt å starte krig mot folk, da. Hva da? En MOP? Da, vet du hva? Da bare logger jeg ut med en gang jeg ser dem. Ja, fy faen. De har sikkert stekket seg opp med Iron Armor og alt den, så kjenner de å drepe oss. Dag, passe! Jeg ser det, jeg vet det. Ok, i overlevde Guardian sist, så er den ikke du av Spiders. Jemtid, takk for i dag. Takk for i dag. Takk for i dag. Hvorfor bånet jeg hele tiden på andre steder? Jeg var jo inne i huset, så plutselig er jeg utenfor. Slutt! Faen, hvordan dødde jeg Spider i overlevde Guardians? Det er ikke greit. Åh, for det har dørt en Creeper-sattfrenk her, yay! Yay! Åh nei, Crystal og dem, de har full diamond armor! Nei, men det er Iron, ikke? Hæ? De har ikke diamond, de har Iron. Ja. Men er de her? Hva får jeg lete med? Shit, fuck it! Hvor blir han? Snart i helvete, for at de kommer til å dø. Jep. Kommer de etter oss, gjør du? Jeg vet ikke, han begynte å følge etter meg da, men jeg vet ikke om han bare skulle drepe en spider i hvert fall da. Men den var i spawnet hos meg husvart, ikke sant? Og den var med husvart, den lette sikkert etter oss. Shit, der igjen. Ja. Han drepte meg, han prøvde å drepe meg. Jeg fant slektingen til Kiss. Jep, han prøvde å drepe meg. I want my shit back. Ok, jeg tror han går opp. Kanskje, muligens. Ok. Nei, jeg fant stoffet mitt. Ok, nå har jeg fyllt av dørt. Nå skal jeg tilbake igjen på selvmordsoppdrag nummer 3. Fy faen, hvor er jeg? Jeg er så modig. Alle sammen kommer til å være sånn i kommentarfeltet bare sånn... For en mann. Ja. Kjekke. For en gutt. Du er en gutt, du. Ja, ja, det er jo du også. Vi er like gamle, har du glemt det. Men, Perre, ok? Brys. Kun etter kommer du for utsvart. Hva? Det er ingen gjør. Dag. Mhm? Hvordan er det å være den eldste på lager? Hvorfor? Det er både positivt og negativt. Med tanke på at det er 6 år mellom deg og oss andre. What? Hvem er det der? Ah, det er bare Nico som er snill. Jeg trodde at det var Pasop eller Kristelov. Ja, Kristelov er rett og slett. Kristelov er oppe i fjellet her, og sånn. Han er ikke langt unna. Kanskje det er. Kanskje han er så et sted. Men jeg fant slektingen til det var bare at han stoppet litt i evolusjonen, siden det er en koppen dress eller noen ting. Ja vel, ja. Jeg er nede i en hule og driver skal mine litt eller annet ting, selv om jeg finner noe iron her nede. Ja, når jeg hørte at de kom, så bare begle her, fra sånn kanskje. Ok, nå er det... Nå er det helt mørkt her, da. Oi, det er hule her! Guardians. Ja, jeg vet at det er hule her, da, siden jeg fant den, men jeg gadde ikke opp på gården. Oi, jeg ser kongen Guardian. Den er så stor at han stikker gjennom fjellet, liksom. Det kan jeg ikke se. Ja, nå ser vi ikke av det. Må bare prøve å få satt den av døren min før i dag. Jep. Shit. Jeg håper han ikke ser det. Men, da kommer jeg ikke til å finne det, fordi at jeg har skjult det nesten helt.
så good for oh, ting. Iron! Yes! Yes, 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 mer iron. Åh, oh, redstone også, men der var det skeleton. Ingen av det. Ja, åh, oh, oh, nei, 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 nei. Vent, du hadde nettopp noen på det treet der, for at de så et lik så bare sånn. Nei, det siste med å død, det er deg, det. Ja, for at i eller, jeg vet ikke, så ut som at liket til noen bare lå der og bare forstånd. På sånn blå. Å, helvete! Ja, det var stuff. Dia! Jeg fant Dia! Hæ? Jeg fant Dia! Men jeg har ikke noe Iron Pickaxe å plukke opp med! Fuck. What? Jeg fant Dia, altså! Har vi Iron Pickaxe? Vi har 20 Iron Pickaxe. Hvor er han? Vendikte. Hvis du går ned den der sjakta... Synge matte, det er høyre. Benedikte, hvis du går ned den sjakta som er i huset, så finner du noe skeleton, så noe zombies der. Jeg har blokkert en vei med cobblestone og forsliktning, og bak der er det tre Dia! Vent, jeg kommer ned nå. Fire! Ok, jeg må bare sjekke hvor mye Dia det er vi har med å gjøre her. For liksom å etablere hvor faen... Skal dere sending cable eller dump pickaxe? Både og. Ok, det er fem Dia. Seks! Det er en bra. Skal vi se, seks. Fortsatt seks. Der er du. Sju Dia! Å, helvete! Er det åtte? Er det åtte? Det er faen meg åtte Dia, vet du. Det er åtte diamonds. Ja, bak her. Hei. Nei! Men nå vet jeg hvertfall hvor det er. Det er flott. Det er flott. Nå vet du hvertfall hvor det er, så nå kan du få det ut. Ja, det er... Benedikte? Why you gotta be so rude? Benedikte? Ja? Jeg måtte stjære litt spiskade for å overleve. Nå har vi Dia hele... Oh god! Å, herre. Åtte Dia! Kanskje ni også? Vi har nok den hele diamond chestplate, men det trenger vi på laget. Vi lager diamond sverd og en diamond pickaxe. Har vi råd til tre sverd og en pickaxe? Nei, vi gir det vi. Har vi råd til et enchantment table også, hvis vi finner obsidian? Nei. Eller ikke hvis vi skal lage sverd til alle og pickaxe. Nei, ikke sverd. Vi trenger ikke sverd til alle. Vi trenger bare sverd til de som trenger det. Trenger bare sverd til den som trenger. Ok. Enda. Benny sine ting er på selvmordsoppdrag, så ikke ta noe. Ah, sorry, jeg tok pil opp fra det, Benny. Jeg tok litt tid for å overleve. Benedikte, jeg kommer ned nå. Gjør det, du. Det er sånn, jeg tar ting fra kjesten der, så bare leser sånn skilt etter at jeg tar ting. Bare sånn, Benny sine ting er på selvmordsoppdrag, så ikke ta noe. Så det er timing. Ja, ja. Hva skjer her da? What da? What da? What da? Benedikte, hvor er du hen? Jeg fortsatte litt lenger ned. Ja, men kan du... Jeg kommer ikke gjennom. Det er skeletten her. Hjelp. Altså, jeg har en mistanke om hvor Ingrid bor. Fordi at jeg var oppe og flyttet sånne øye i sted. Der det var dyr og sånn vanlig sko og sånt da. Jeg tror kanskje hun bor der, altså. Muligens. Er det noe? Jeg har et hjerte igjen. Jeg har... Ok, greit. Jeg trenger bare å komme meg gjennom her. Hvordan er det? Ah, zombie bort. Bare... Zombie bort. Ikke slå meg. Neida. Jeg skal slå deg så hardt. Ok, sånn. Har du minet ut all dian? Jeg har det. Hvor mye? Det var åtte. Åtte? Ok. Jeg tror vi vil bare komme oss opp her. Men det er velstående her. Ja, men vi kommer oss opp. Dian er mer viktig. Kom an. Kom an. Hvor du kommer hen? Å, shit! Skelten! I want to break free. Nei, nei,
Nei, nei, nei, nei, nei, nei, lava, nei, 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 help me. Kan noen finne meg? Beklager. Benny, kan du finne meg? Beklager, jeg har vært nå. Skeleton. Spooky, scary skeletons. Ok, vi er snart oppe på toppen, men det er riktig. Ja. Hvis du måtte gå til den trappen her i virkeligheten, så det var sånn, Ok. Ja, ett hjerte igjen. Oh god. Ok, vi må lage en sånn kiste, sånn her eller noe sånt, med sånne viktige ting. Ok, jeg må bare få laget meg noen støff. Nei! Nei, creeper. Sånn. Nico, kan du med tjeneste? Dag. Det blir ikke. Kom og hjelp meg. Nikolai, sorry. Dag. Sam vårt oppdrag. Gir du meg, er det der Dian er? Eller, nei, gi meg Dian. Det er der jeg skal putte. Alt det der er det viktige. Ja. Ok. Skal vi se. Vi trenger en Dian pickaxe. Så det fikser jeg nå med en gang. Nå er jeg lei av å dra på Sam vårt oppdrag. Jeg skal bare gjøre det for ordens skyld. Og så lager jeg et dia sverd, og så har vi tre til dia tovers. Seriøst, det er tre båter ute som jeg driver rundt, for jeg driver rundt og forlater. Har vi lappis? Ja, lappis. Ok, så legger jeg det her oppi der, og så bare lager jeg med en ho. Jeg mistet den for hånden min. Husk å ta til en sånn gabla. Ja da, selvfølgelig. Det er det jeg skal bruke, men jeg trenger mat sånn sær. Men kan jeg ta jeg bør kanskje mat først. Ja, men jeg går ned og fikser opp. Vent, Dag. Vent, litt, bare. Du ser en viking oppi her. Sånn. Drep meg. Drep deg? Drep meg. Ok, du, jeg spånet opp på den der flytende tingene. Flytende tingene? Ja, den der er der vi tatt ned og så mistet tingene våre. Åh, ja. Ja. Hvis jeg tatt ned en gang til, kan jeg bare sånn ikke komme på det hesteste det her lenger da? Jeg vet ikke. Det blir ganske sikkert. YOLO! Det er mulig at støffet da får se det her andre da. I mana, det er så mye til Nikon. Men herregud! Sikkert ikke det, men du kan sjekke. Han passer opp her også, forresten. Nei, pass opp. Shit. Shit. Jeg fikk bare et pass opp på... De bare går og leter etter folk og dreper dem skjedd. Det er dumt. Mitt fjell. Nei, det er så bra! Det her er mitt fjell. Ingen andre får være der. Donald. Kjenn til Donald. Donald fucking stykker i sånne rom. Nei! Drep han. Jeg skriver til. Å, takk! Å, herregud. Fy pass opp. Fy pass opp. Ja. Ok, nå er hele farmen full med weed. Med weed. Det er bra. Kjempebra. Vi må få det ut innen neste uke. Neste ukes leveranse. Ja. Har vi sugar canes? Nei. Selvmordsoppdrag nummer 4. Eller 5, jeg vet ikke. I don't even care anymore. Vi må ha papir til bøker og... Ja. Det som er viktig når vi leter etter sugar canes, er at vi tar med alt, men ikke lager papir av alt med en gang. Ja, ikke sant. Fordi når vi først får laget mye, da får vi sånn evig mye. Ja. Jeg tror seriøst det var noe som nettopp fylte av en nytt undersøkhet der ute. Utenfor der var jeg... Gjør det nå? Ja, det lurer jeg av på. Hvem i sin rette forstand, liksom? En gammel person som er glemsk. Ja, det er noe skal jeg feile nytt undersøkheten. Ok, jeg glemte å feire nyttårsaften. Pang! Og så man gamlingen fly over byen.
Og så så bare gamlingen fly over byen. Eventyr, slutt. Altså, altså oh, sånn, jeg har sett en fyr som titter med datteren til å lese fra en eventyrbok, og bare kloppet en bok og bare sånn, og det var det, sånn. Oh god. Åh, oh, bedre Nata-historien er på. Jeg ville aldri... Noen burde animere denne fløyningen her, herregud. Ja, anime... Ja, den norske glossen sesong 2 animated. Ja. Ja, så vi kan spørre på folk som lager Pewds animated. Story. The story of the seriøst, old man. Seriøst, hvis noen trenger båt, så er det bare å dra til Guardian Temple. Det er sånn fan båt, forlatte båt der ute. Ja, hvis du klarer å komme deg dit, da. Ja, jeg lager 9 båter. Ja, jeg går ned og ser om jeg kan få tak i noe mer hvite støff. Hvite støff? Nei, hvite støff. Åja. Ah, hvite støff er litt feil. Er det noen som spiller nametaggen min fordi jeg har oppgjell i nevighet nå? Hva? Vent, Nico! Nico, etter nametaggen din. Nei, båt. Jeg satt ned en båt, så forsvant den bare. Båt. Benedikt, kan jeg få båten din? Spooky, scary skeletons. Spooky, scary skeletons. Benedikt, kan jeg få båten din, please? Åh, oh, nei, no, det var lagget jeg har båten. What the freak is kidding me? Jeg kom meg endelig frem til jeg skulle. Og var det masse land der, og så bare plutselig så krasjede seg på. Sånn, yes. Hei. Sikkerhet. Ja, det var det jeg skulle, ja. Yes. Skulle gå over en side igjen, var det det jeg skulle. Det var det du skulle, ja. Ja. Har jeg patt opp, nei, har patt opp Kleima Fjellgård? Ja, jeg har patt opp oversiden. Vent. Det legger skikkelig med meg, så jeg plekter ut altså flir. Seriøst. Det legger ikke med meg. Ikke noe med meg, heller. Oh shit, her var det mye iron. Jeg misliker sånne zombies med testificates-hoder. Kom igjen, da. Med sånne villager-hoder, vet du. Ja, kopp det. Jeg misliker det, det ser så skummelt ut. Nico, stå der, stå stille. Vent, du er på båt, du, ikke? Du er på båt, ikke sant, du? Nei, ikke akkurat nå. Hva du gjør? Jeg finner, jeg har i hvert fall funnet jævla mye iron akkurat nå. Jeg kan ikke ødelegge ting. Nei, hei. Minisombie, ha det. The lag is real. Hallo? Nå er jeg endelig i huset, og er udødelig. Jeg er nede i en hule. Jeg møtte på Mario-brødrene og Chris Lowe, da. Aha. Hæ? Hvordan kunne du gjøre det? Jeg så deg nettopp ned på... Ja, jeg døde. Det legget ekstremt. Åh, shit, så spawner jeg nede på sånn, da. Hjelp meg, folkens. Jeg driver meg nå oppsiden jeg så. Koselig. Ja, men i hvert fall en av dem død, så nå har jeg fyllt av støffet. Lol. Wow. Really? Wow. Pass opp. Det er ikke den, det er så jævlig. Ja, pass opp. Du, Nikolai,
Det som passer opp kjent, sånn, passa på bare å drepe. Sånn, ja. Det er sånn, ja, det er liksom det bra. Sånn på bitch. Er jeg den eneste som er igjen her inne i hula? Til nå så har jeg en ny obsidian. Da har vi nok til en sammenheng i hvert fall. Vi trenger, for å få en nederportal, så trenger vi kanskje, hvor mye er det? Lava, vann, det er det eneste vi trenger. Ja, men for å lage en obsidian, en obsidian-portal. Ja, fortsatt bare lava, vann. 3. Nei! 10 for å lage en portal da, tror jeg. Hvor i helsike er jeg? Ja, men altså, folkens, jeg føler meg sånn skikkelig sånn sliten nå, så jeg tror at jeg tar det tidlig i kvelden. Så da ses vi vel i morgen, eller noe sånt? Ja. I guess. Greit. Ja, jeg tror jeg stopper recordingen min her også, for at når jeg recorder kan miske så lenge. 1 time og 20 minutter, og recordingen min har stoppet et sted. Ja, shit. Vel, ok. Men da... Jeg må se over klippet for å se hvordan... Se hva som skjer. Jeg bare fortsetter. Kommer klippet til mange episoder. Ja, hva er det for noe, Nico? Nei, bare tenk at du er host for samtalen vår. Så nå er det ikke på å bli alle lagt på. Ah ja, fuck. Okay. Dag, du får det så god, men du får ikke lov til å legge på. Haha. Dere, hvordan lager man sånn enchant-table igjen? 2 diamonds på siden i midten, og så tar... Obsidian i T, og så må du ha en bok øverst. Så vi må ha bok. Ja, altså, sjekk da. På hele nederste rad, så tar du obsidian. 1 obsidian i midten, 1 bok øverst, og så 8 med obsidian i midten. Så tar du diamonds. Skal vi se. Altså, ja, noe sånt. Det er sånn. Altså, de 2 øverste hjørnene skal være... de skal være tomme. I fall han prøver først. Ja, det er min. Men du slo meg ned, tror jeg. Slutt å slå meg, jeg er nesten dau. Eller bare opp. Det er prøver først. Hjem. Kom og gi meg den. Og du tok også XP-en min. Jeg har ikke nok XP. Det var prøver først. Jo, den går... Nei, XP-en flyr rundt hodet ditt. Men jeg disconnecter å komme på igjen. Ok, greit. Ja, jeg bare legger stuff i kista di. Men nå tror jeg at de stopper for kvelden, så... Ja, thanks for watching. Det er sånn... Ja. Og det blir et stil med å få klippet sammen alt her, altså. Herregud. Ja, du skal også gjøre dobbelt opp. Benny, stopp og record. Hvorfor dør jeg med en gang jeg spawnet igjen? Hva er dette for noe vas? Ok, men nå stopper jeg da.